Noen ganger så har man en mer subtil instabilitet i albuen. Det kalles for en postrolateral rotasjonsinstabilitet. Det finnes mange ulike tester som er beskrevet for dette, og de blir relativt vanskelig å gjennomføre. Vi skal gjøre en screeningtest som er enkel og rask, og som kan gjøres nær sagt hvor som helst, og i hvert fall egnet for en allmennpraktikers kontor. Og det er rett og slett det vi kaller for en chair-test, altså en stoltest. Pasienten skal reise seg fra stolen med bruk av armene. Ta tak i begge sider av armlenet, så setter du beina i gulvet, og det du skal gjøre nå, det er at du skal reise deg bare med bruk av armene. Og som vi ser her, så reiser hun seg opp uten problemer. Hvis testen er positiv, så vil hun oppleve at det er svikt, eller hun angir at det der var vondt på yttersiden av albuen.